Kjære landsmøte, statens viktigste oppgave å beskytte sine borgere. Vi et lite folk med et stort land å forsvare. Vi bor spredt, vi rik på naturressurser som Europa trenger. Vi må ta vare på hverandre. For vi nabo til en autoritær stat som nå bruker vold mot sine naboer. Lenge var det ikke sånn. Sammen med allierte i NATO tok også Norge ut fredsgevinsten og bygget ned forsvaret. Nå vet vi at det gikk for langt. Rett etter valget satt regjeringen ned forsvarskommisjonen under ledelse av Knut Storberget. Tverrpolitisk med medlemmer fra alle partier over sperregrensa. I går kom rapporten. Den vil endre norsk politikk det neste tiåret. Et farligere Russland, Kinas vekst og USAs dreining mot Asia påvirker Norges sikkerhet direkte og stiller nye krav til oss. Europa må gjøre mer for egen sikkerhet, og Norge må ta sin del av ansvaret. Tirsdag forplikter regjeringen Norge til å oppfylle NATOs mål om 2% av BNP til forsvar innen 2026. Det var viktig og nødvendig i en ny sikkerhetspolitisk situasjon. Men forsvarskommisjonen viser at vi vil trenge å bygge et enda sterkere forsvar for å trygge landet. De sier, for å kunne forsvare Norge og verne om norske sikkerhetsinteresser de neste 20 årene, så trenger vi et større forsvar og et mer moderne totalforsvar. Dette blir krevende. Det vil påvirke mange politikkområder, det vil medføre tøffe valg, og det vil bli vanskelig å prioritere innenfor ansvarlige rammer for norsk økonomi. Men ingen kan lukke øynene for det alvoret Forsvarskommisjonen dokumenterer i sin grundige rapport. De sier, dagens norske forsvar er fortsatt lite og sårbart, sektoren er fragmentert, totalforsvaret moderniseres for sakte, og Norge sliter med å møtekomme sine internasjonale forpliktelser. Forsvarskommisjonen la frem svimlende kostnadstall. Kanskje urealistisk høy, mener mange. Jeg tror vi skal ta dem på alvor. Kjære landsmøte, statens viktigste oppgave å beskytte sine borgere. Norge et stort land, men vi et lite folk. Arbeiderpartiet må ta lederskapet som kreves for brede politiske forlik for å beskytte hverandre, landet og våre verdier. Disse utfordringene krever politisk mot, ansvarlighet, krevende prioriteringer og handlekraft. Det krever et sterkt og samlet Arbeiderparti som samler Norge for vår felles sikkerhet og trygghet. Vi har ikke råd til å la være. Takk.